Vi og dem er begreper som anvendes både på venstresiden og høyresiden. På høyresiden i form av at vi, de etnisk norske, og de fjernkulturelle innvandrerminoritetene, har store sameksistensproblemer fordi de andre ikke vil bli som oss. Venstresiden foretar den samme inndelingen i oss, majoritetsbefolkningen, som skal skjæres over en lest, og i dem, minoritetene, som per forutsetning utgjør utsatte og sårbare grupper som trenger særbehandling. Å særbehandle og forskjellsbehandle folk i minoritetene er for meg en nedvurderende måte å behandle voksne mennesker på. Det er et uttrykk for at vi ikke kan og ikke skal forlange det samme av folk i minoritetene som vi forlanger av folk i majoritetsgruppen. En slik vi og dem inndeling har også til konsekvens at den overser menneskerettighetsbrudd som skjer i noen innvandrermiljøer, ved at solidariteten flyttes fra dem som lider overlast til overgriperens kulturgruppe. Vi vet alle at det i enkelte minoriteter eksisterer på gjennomsnittet svært patriarkalske og autoritære strukturer som i enkelte spørsmål har en adferd som er i motstrid til europeiske og norske kjerneverdier. For ikke å bli misforstått, må det understrekes at vi snakker om gruppegjennomsnitt, og at ikke alle i pågjeldende minoritetsgrupper opplever slike problemer. Mitt hovedpoeng er slutt å snakke om utsatt og sårbar gruppe, og gi alle mennesker en lik og likeverdig vurdering og behandling i henhold til majoritetssamfunnets kjerneverdier. Bare da kan vi snakke om oss, og ikke om vi og dem. Forskjellsbehandling er faktisk en måte å se og vurdere andre mennesker på som har klart rasismelignende ingredienser. Kenan Malik har sagt ved flere anledninger: mennesker skal ikke behandles forskjellige fordi de er forskjellige. De skal behandles likt selv om de er forskjellige. Og da sikter han til likeverdig behandling i henhold til europeiske kjerneverdier, demokrati, demokratiprosesser, menneskerettigheter og frihets- og likhetsidealer. Thank you.